AAA credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the interlay. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams, dying heart. He wants you to return his love. Breathing in the dark, weightless, working hard. He wants you to return his love. Now he's beating diamonds on you, but that ain't enough to turn the pain. He's kneeling once again, no, but he's not the one who pulls away. That ain't enough to turn the pain. Altså, Gud bevare meg vær, det her håret. Hva er det som skjer? Jeg orker ikke mer. Men hallo dere. Altså, jeg orker ikke det her håret mitt. Det på tide med en jentesnakk igjen. Hva jeg definerer som jentesnakk, I don't know. Det bare en bunch av jenter som har sendt inn spørsmål, dilemmaer, ting de har lyst til å ta opp, ting de har lyst til at jeg skal snakke om, og så videre. Jeg gjorde den videoen her tidligere, det en stund siden nå. Og det faktisk noen som savner at jeg skal lage en video til, og det synes jeg veldig hyggelig. Jeg synes det var veldig hyggelig å spille inn den videoen nå. Så finn frem en kopp med kakao, eller en kopp med te, eller whatever you like. Og så kjører vi i gang. Kan du ikke prate om flauser og sånn? Jo, altså, jeg jo en person med tidens dårligste hukommelse. Så når noen sier sånn, ja, har du opplevd noe flaut? Så jeg sier sånn, ja, da har jeg, men jeg vet ikke hva. Men seneste flausa skjedde i dag på jobb. Det var ikke noe sånn kjempeflause, men jeg kjente at jeg ble litt varm. For de som ikke vet det, så jobber jeg currently i barnehage, og det var storefri, eller hva man kan kalle det. Vi var i hvert fall ute. Og så var det jeg og en litt eldre dame fra avdelingen som var ute. Og så sto vi og pratet litt og sånn, og så begynte hun å snakke om at hun hadde nylig vært i Sverige da, i Stockholm. Og så av en eller annen grunn så hadde jeg for meg at det var Göteborg som var hovedstad i Sverige. Og jeg vet jo veldig godt at det Stockholm som hovedstaden i Sverige, men jeg blir helt bak en mur når jeg snakker med mennesker som jeg ikke kjenner så godt. Så jeg vet jo bare, ja, det en fin by, det skulle gjerne vært hovedstaden. Og så sier hun, ja, hva mener du? Ja, altså, Stockholm jo hovedstaden. Ja, altså, nei, jeg mente jo Göteborg da. Og det mente jeg jo ikke det helt tatt. At jeg skulle ønske at Göteborg er hovedstaden. Så måtte jeg begynne å finne på fine ting om Göteborg og ikke Stockholm. Jeg bare, ja, jeg føler Göteborg litt mer sånn, yeah, kult. Men Stockholm litt sånn, ja, men du har jo rett da. Det jo Stockholm som den fineste byen. Så det jo bra at det hovedstaden. Men jeg vet ikke helt om jeg klarte å ro meg inn, eller om hun skjønte at jeg dreit meg ut. Hvordan får man venner til å åpne seg opp om hvordan de har det? Her kan jeg komme et veldig godt eksempel. Og det at siden jeg var veldig liten, så hadde vi jo mye barnevernsdamer inn og ut, og helsepersonell, og ikke sant? Så jeg var veldig vant til fra ganske ung alder av å snakke med mennesker som jeg ikke kjente så godt, og jeg på en måte jeg lærte meg veldig tidlig å snakke om følelsene mine da. Så for meg i en voksen alder, så det veldig lett sånn sett, å kunne prate om hvor jeg kommer fra, og hva jeg sliter med, og hva som lett, og hva som vanskelig. Og så det veldig lett for meg å nesten forvente at det like lett for andre, men det det absolutt ikke. Hvis du har en venn som du gjerne vil komme en dypere kontakt med, vis at du der for all del. Spør hver dag hvordan det går, og liksom forsikre den personen om at du der for dem. Og respekter at de ikke vil prate med deg akkurat der og da. Og når de først gjør det, om det bitte lite sånn, bare sånn, jeg lei meg i dag, jeg vil bare at du skal vite det, men vil ikke si hvorfor. Bare bli glad for at de gjør det, og si sånn, tusen takk for at du deler dette, og vis at det trygt at de kan komme til deg. Og ikke sånn, ja, men nå har du sagt A, nå må du si B, for da blir det angrep, ikke sant? Ikke at man kanskje sier det, men at man sånn, ja, jeg synes det litt dumt at du ikke vil velge å si noe til meg, for da det ikke sånn, da har ikke den personen lyst til å si noe til deg neste gang på en måte, så bare aksepter det du får, og så kommer det av seg selv. Vil du anbefale Womanizer? Ja, men så har jeg lest litt om den på nett nå i ettertid, at man skal være litt grann forsiktig med disse bølgene som inne i den, og det at hvis du bruker den alt for ofte, så kan det være vanskeligere for deg å komme uten og når du har sex og sånn. Men det absolutt heavy shit. Oh yes, jeg veldig glad for at jeg har den i nattbordskuffen, for å si det sånn. Hvordan bli kvitt falske venner når man en person som hater drama?
det der altså, sånn ungdomsgjenger på 15, og så det så lett. Jeg var sånn skjær, jeg hoppet inn i samtaler jeg egentlig ikke hadde lyst til, og jeg snakket dritt om mennesker jeg egentlig ikke hadde lyst til å snakke dritt om, bare for å på en måte være som de andre. Men jeg tenker at hvis du på en måte ikke interessert i det, det jo ikke så mange som interessert i det, det jo overraskende ganske mange som interessert i det, men hvis du ikke interessert i det, så bare ikke ha noe spesielt å si, bare på en måte du trenger ikke si sånn, nei, dette gidder jeg ikke, nå går jeg med meg, hvis du synes at det vanskelig, men bare ikke delta i samtalen, bare, I don't know, hvis du, noen spør deg, eller sånn, nei, jeg vet ikke, så har ikke de lyst til å diskutere drama med deg, så tror jeg har fått klamma for andre gang på et halvt år, faen jeg dum. Ja, da du litt dum. Neida. Nei, men sånne ting kan skje om man dårlig på å sjekke seg, eller om man dårlig på å bruke prevensjon, eller sånn kondomer og alt det der, og at man har ofte one night stand og så videre. Mange man dater og så ljuger, plutselig sitter de der med en kjønnssykdom, og så sier de ingenting til deg, og så bare, whoops, åja, jeg glemte å sjekke meg, jeg visste egentlig ikke at jeg hadde det, sorry. Så det trenger ikke nødvendigvis være at det du som dum. Naiv, kanskje? Sjekk dere, fordi man kan faktisk bli steril av å ha klamydia for lang tid. Så jeg anbefaler dere at sjekk dere etter hver gang dere har hatt sex med noen. Føler at puppene mine aldri vokser. De jo der litt, men de blir liksom ikke så mye større. Sånn var det jo for meg hele livet. Jeg sleit skikkelig med selvtilliten en periode. Fordi at jeg Altså, at den mobilen der fremdeles lever, det skjønner jeg ikke. Men jo, sånn var det jo veldig for meg, for frem til bare noen år siden så hadde jo jeg lyst til å ta silikon. Men så lærte jeg meg at livet er så veldig mye mer enn store pupper. Livet er alt annet enn store pupper. Jeg tenker at det alltid et eller annet man vil fikse på. Så hvorfor kan man ikke heller bare lære seg å akseptere hvordan man ser ut, og så er det liksom, så slipper du alle kostnadene med operasjoner, og at du angrer, og du vet, hvis man angrer på at man har tatt silikon, da det sjeldent en vei tilbake, fordi når du tar ut de implantatene da har du ikke de puppene du hadde fra før, for å si det sånn. Så får du jo bare, ja, se om det verdt det, liksom. Ja, snakk om hvordan få bedre selvtillit, jentedrama, hvordan livet går, alt. Snakk om hvordan man får bedre selvtillit. Det så vanskelig for meg å si det, fordi at bedre selvtillit kom med min erfaring av å bli voksen. Det tok meg så mange år å få selvtillit. Og det var egentlig fordi at jeg ikke følte jeg hadde noen forbilder som kunne fortelle meg at selv om jeg hadde kviser, eller selv om jeg hadde små pupper, eller selv om jeg hadde, I don't know, så var jeg god nok på en måte da. Men jeg husker veldig godt en av de aller første videoene jeg lagde på YouTube, så var det noe sånn, hvordan få bedre selvtillit? Og da husker jeg at jeg oppfordret folk til å gå utenfor sin komfortzone, ved å gå i lysegrønn tights, og rosa topp, og tupert hår. Hvorfor jeg tipset om det? Litt usikker, men jeg tror det var for å på en måte at dere skulle se at dere var mye tøffere enn det dere egentlig tror dere er, og at dere på en måte eier dere selv, og dere eier deres kropp, og dere eier deres klær, og dere eier deres væremåte, og selvtillit, og, men så er det kjempevanlig å se seg selv i speilet og tenke sånn, jeg er så lei av hvordan jeg ser ut, eller jeg skulle ønske jeg var mye hyggeligere, eller jeg skulle ønske jeg tørte å stå opp for meg selv, eller sånne dager veldig vanlig å ha, og noen har de dagene mye mer enn hva andre har det. Men jeg tror at man får bedre selvtillit av å omgås riktige mennesker. Jeg redd for å si at jeg liker noen. Den følelsen der sitter det millioner av i hele verden med inni seg akkurat nå. Og jeg føler liksom heller ikke at det kommer noe riktig tidspunkt for å si det heller, på en måte. Men jeg tenker at hvis man vil inn i et forhold med en person, eller hvis man interessert i en person, en av dere må jo være først. Så hvorfor kan det ikke være deg? Tenk om den andre personen tenker akkurat det samme som deg, da kommer det jo ingen vei. Da kommer det faen ingen vei. Men det er ikke lett det der altså, å si til noen at «Halla, du, jeg liker deg, jeg! Skulle vi gå til tatt en kaffe?» Jeg har faktisk ingen guidance i hvordan man kan si at man liker noen. Kanskje dere har noen tips? Hvordan kan man si at man liker noen? Kommenter i kommentarfeltet. Hvordan var det du sa til ditt crush at du likte den personen? Mistet venner på grunn av psyken min. Det føler jeg og at jeg har gjort. Og så blir jeg irritert fordi de samme menneskene som sluttet å invitere meg med på ting, de samme menneskene som brøler høyest i sosiale medier om hvor viktig det er å ta vare på de som ikke har det så bra. Og det synes jeg veldig ironisk. Jeg lærling som barne- og ungdomsarbeider og gruer meg ekstremt til fagprøven. Du,
Det gjorde jeg også, men jeg klarte med glans, og det er jeg veldig sikker på at du klarer også. Det skal så mye til for at man ikke klarer fagprøven i barne- og ungdomsarbeider. Det er, jeg vet det. Har man den indre drivkraften i å jobbe med barn og ungdom, så sitter den der realistiske måten å håndtere barn og ungdom på, den sitter naturlig i deg. Glem de der fagpapirene litt, og bare tenk på sånn, hvordan er det jeg ville blitt snakket til som barn og ungdom? Selvfølgelig, du må hente tilbake papiret, og liksom, er det noen regler, og liksom, sånn, selvfølgelig, men... Eller det er jo regler, ja, du skjønner hva jeg mener. Men stol på deg selv. I sånne yrker så er det veldig viktig å være et medmenneske. Og jeg tror man er et veldig godt medmenneske, og man liker å jobbe med barn og ungdom. Så jeg tror du kommer til å klare det med glans. Men spør sjefen din, eller den du på en måte snakker med, om rundt fagprøven, har du noen tips eller triks? Skriv det ned. Når du har observert meg på jobb, hva kan jeg bli flinkere til, eller hva er jeg veldig flink til og burde styrke vise mer av, liksom. Vis at du er engasjert. Hva synes du om å bruke leketøy under sex? Det er superdupert. Hva man gjør under sex, det er liksom, det gjør akkurat folk akkurat sånn som de vil med. Det er ikke noe fasit på det å ha sex. Du har sex akkurat sånn du har lyst til å ha sex. Så ja, kommer du til å lage flere bøker? Jeg har jo veldig lyst til det da. Jeg synes at hele skriveprosessen med den forrige boka mi var veldig fin, og jeg koste meg veldig. Så jeg har absolutt lyst til å lage en bok til. Det kommer ikke til å bli samme type bok, men litt. Skal jeg si dere hva ideen min har vært? Åh, jeg vet ikke om jeg tør. Jeg ser at noen skal stjele ideen. Men det skal være en slags selvhjelpsbok med profesjonelle mennesker også innblandet i manuset til ungdom. Jeg er under basisutredning på BUP og er livredd for å vite hva de har funnet ut under utredningen. Jeg vil ha svar på om jeg for eksempel har en diagnose, men synes det er veldig skummelt å få vite om alt som er galt med meg og om jeg må få behandling. For det første, det er ingenting som er galt med deg. Om du sitter der igjen med 15 diagnoser, så er det så mange millioner som sitter med akkurat de samme diagnosene, så det er ingenting galt med deg. En ting som jeg fikk høre veldig mye da jeg publiserte den videoen om at jeg skulle utredes for en skummel diagnose, som da var borderline, var at da jeg leste symptomene på borderline, så skjedde det et eller annet i meg som gjorde at jeg begynte å gråte. Jeg ble livredd, og jeg tenkte, er jeg så syk? Men så var det veldig mange som skrev til meg at det spiller ingen rolle hva slags diagnose du får. Du er jo deg uansett. Og det som er fint med utredning og det å kunne få en diagnose, er at man har satt svar på det du har lurt på, og da vet du hva slags behandling du kan få. Det er mye bedre å få en diagnose og så få behandling for den, enn at du går med diagnosen uten at du vet det, og har det helt jævlig med deg selv. Skjønner du litt hva jeg mener? Hvordan vite om man er klar for noe seksuelt? Det vet du. Når det skjer, det kan jeg love deg. Jeg tror det alltid vil være litt nervepirrende i starten, og det er jo fordi at det er noe veldig intimt, og du har ikke gjort det før. Du er ikke helt trygg på deg selv når du er ung som regel. Det kan være litt flaut, la la la. Men jeg tenker på en måte at når du har fått deg en kjæreste da, så kjenner du at du er klar. Jeg og første kjæresten min, vi var sammen i ett år før vi hadde sex for første gang, og jeg var kjempetrygg på han. Men når vi skulle ha sex, så var det jo litt skummelt. Fordi vi gjorde jo ting vi aldri hadde gjort før. Men som sagt, på den tiden også, så var det ikke så mye med alkohol og sex og mensen, og det var liksom veldig lite prat rundt sånne der ting, så det var liksom ikke noe sånn big deal, ingenting egentlig. Så for ungdom som lever nå, har det tøft, altså. Det er veldig mye press fra alle kanter, og dere er jævlig tøffe som står i det. Jeg blir veldig fort sur, sint, irritert over de minste ting. Har du noen tips? Yes. Jeg blir sånn sjæl. Og det er at hvis jeg kjenner at jeg har en samtale med noen som jeg vet kommer til å eskalere seg, så sier jeg det. Du, nå kjenner jeg at jeg begynner å bli veldig irritert. Kan vi bare droppe det her nå? Jeg vil ikke ha dårlig stemning. Så enten så sier personen, ja, greit, vi dropper det, eller så fortsetter personen å korrelere, og da eksploderer jeg, fordi da har ikke den personen respekt, tenker jeg. Eller så bare går jeg fra situasjonen og sier sånn, jeg bare trenger 10 minutter for meg selv. Og så får jeg roa meg ned, tenkte over situasjonen og tenkte at det var kanskje ikke stille allikevel. Og så kan jeg komme tilbake og fortsette å diskutere. Så det å trekke seg unna er et veldig smart tips. Hva synes du om russebusser som har en vektgrense for å få lov til å være med å rulle? Hæ? 18 år gamle gutter? Dere lar 18 år! 18 år gamle gutter! 18 år gamle gutter er barn! Dere lar 18 år gamle gutter fortelle deg at hvis du veier sånn, så kan ikke du sitte på med oss. Hva i alle dager? Jeg skjønner at det kan være kult å sitte på en russebuss sammen med eldre ungdom, men trust me, 18 år gamle gutter, vet, de har ikke hår på tissen engang, men faen er de til å si sånne der ting? I alle dager. Herregud. Æsj.
Hva dine favoritt jentefilmer som du har sett eller anbefaler? Jeg føler jo ikke film er sånn delt inn i hun, han, hen eller den eller de. Altså sånn, jeg er jo veldig glad i de type filmene som kalles for chick flick. Hvorfor det gjør det, det vet jeg ikke. Og jeg får med meg kjæresten min på å se alle. Han digger det, han også. Sånn romantiske julefilmer og sånn. Det beste vi kan sitte og se på julen, det er bare sånn der. Ellers er jeg veldig glad i Notting Hill. Det er en av mine favorittfilmer, ja. Og Dirty Dancing. De to, veldig bra, det kan jeg se om igjen og om igjen. Hvordan kan man være i sitt eget selskap uten å føle seg ensom? Det er veldig vanskelig for meg å svare på, fordi jeg elsker å være alene. Det kan være lett å føle seg ensom fordi man er alene, men så tenker jeg på at jeg vet at jeg har Camilla som jeg kan sende en melding til og si hei hei, skal vi henge en dag? Så jeg prøver å tenke på de få vennene jeg har utenfor den boligen her, og så blir jeg mindre ensom. Og jeg er jo heller ikke noe flink til å ta vare på meg selv, sånn, gi meg selv en hudrutine, eller at jeg ligger i badekar og ser en film, eller fotbad, eller at jeg grer håret, eller liksom sånne ting. Men jeg kjøpte meg sånn Secret Garden-bok, og masse tusjer, for noen år siden. Og elsker å sitte for meg selv med et glass vin, eller brus, eller whatever, og sitte og fargelegge. Jeg elsker å sovne til serier. Og det er fordi jeg har funnet ut at det er mine sånne der guilty pleasures. Og bare jeg har funnet de tingene som jeg appreciate. Gruer meg til å flytte i VGS-hybel til høsten, føler jeg kommer til å miste mine nåværende venner. Du kommer nok til å miste kontakten med mange av dine barndomsvenner. Jeg sitter nesten ikke igjen med noen av mine veninner som jeg gikk med. Nei, jeg har faktisk ikke kontakt med noen av de som gikk med på ungdomsskolen eller på videregående. Og jeg vet at det føles skikkelig krise akkurat her og nå. Men sånne faser som det her kommer til å komme mange ganger i livet. Du kommer til å bytte flere jobber, og du kommer til å miste kollegaer, og du kommer til å miste kontakten. Men det er sånn livet er, og det er ikke noe sånn der. Og jeg tenker at hvis vennskapet er sterkt nok, så holder dere kontakten. Dere finner måter å snakke på, dere finner måter å møtes på. Du drar jo hjem, ikke sant, når du har ferier, og så møtes man. Og sånn er det jo for meg også. To av mine gode venninner er ikke her. Den ene er i Sogndal, og den andre er på Gol, liksom. Så for meg så er det sånn, ja, men det er sånn livet er. Livet går videre, og man skaper seg sine egne rutiner og sitt eget liv. Og det er liksom, og jeg lover deg, du kommer til å få så mange gode nye vennskap, og du kommer til å være så takknemlig når du har gått der i noen måneder. Du kommer til å være så takknemlig for at du flyttet og tenkte sånn, åh, tenk om jeg ikke hadde flyttet, da hadde jeg aldri møtt deg. Så de vennskapene du har nå, du kommer til å få mange nye sånne type vennskap, så ikke gru deg. Dette kommer til å være en kjempespennende fase i ditt liv, og jeg misunner deg faktisk litt. Kan du ha en jentekveld i sminkepulten din, for hver gang du sitter der, så er det så koselig å se på. Ja, jeg pleier å ha kamera her da, og snakke sånn, så det her er jo litt annerledes. Hva skal jeg gjøre hvis kjæresten er mye med eksen? Da må du være åpen og ærlig. Hadde kjæresten min hengt med eksen sin? Sett dine egne grenser, det er ditt liv. Og det handler ikke heller bare om det at man er usikker, men at det handler om at man bryter grenser. Eksen har ingenting i livet. Jeg vet at det er mange som har gode forhold, og det er mange partnere som tenker at det er greit også. Men hvis du personlig ikke synes det er greit, og at det skaper problemer for deg, vær ærlig. Jeg skal til legen og sjekke det som er utenpå fiffi, og legen er en mann. Hjelp til å ikke stresse. Ok, gynekologen min var også en mann, og jeg husker at når jeg fikk henvisningsbrevet fra legen til gynekolog, så sto det et mannlig navn, og jeg bare, nei, å fy faen, å herre. Men så tenker jeg at denne legen ser fiffier hver eneste dag. Din er ikke noe spesiell. Leger og gynekologer får et helt sånn profesjonelt syn på en tiss. Bare tenk på at dette er en jobb. Denne legen tenker ikke på hvordan tissen din ser ut. Legen din tenker på, er denne tissen frisk eller ikke? That's it. Jeg lover. Og med det så tenker jeg at jeg avslutter videoen. Det her var ganske mange flere spørsmål, så jeg har skjønt at dere er engasjert. Så jeg vil veldig gjerne lage en del 3. Hvis dere vil, så kan dere skrive spørsmål i kommentarfeltet her. Ellers så kommer jeg også til om noen uker til å legge ut en sånn poll på Instagram som jeg har gjort nå. Hvis dere ikke vil skrive med fullt navn på YouTube, fordi det kommer jo opp navnene deres, men på Instagram så er det jo helt 100% anonymt. Eller jeg kan jo se hvem som skriver, men jeg har ikke med navnet i videoen som dere ser. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skal jeg gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video.